Audi Q8 TFSI har sitt medfølgende ladeutstyr I denne bagen. Den kan vi enkelt sikre I bagasjerommet. Her har vi festeskinner på hver side. Vi har variable festepunkter. Og vi har en fin teleskopstang som vi kan sperre og sikre bagasjen med. Setter den I festepunktene. Vi kan justere festepunktene. Bagasjen sikret. Her kan vi også plassere bagasje. Fleksible festepunkter. Drar ut strikken. Vi fester bagasjen enkelt og greit. Da bagasjen forsvarlig sikret, og det bare å ønske god tur.